I forrige video så vi på subtraksjon av brøker med likenevnere, og nå i likhet med addisjon skal vi se på subtraksjon av brøker med ulike nevnere, og hvordan vi skal løse oppgaver knyttet til dette. Målet for denne videoen er derfor at du skal kunne utføre subtraksjon med brøker som har ulike nevnere. Når to eller flere brøker med ulike nevnere skal subtraheres, må vi først finne fellesnevneren. Altså er fellesnevneren alltid viktig når du kommer enten til addisjon eller subtraksjon med brøker. Deretter utvider vi da brøkene, hvis nødvendig, slik at alle brøkene får denne nevneren, altså fellesnevneren. Til slutt subtraherer vi teller og beholder fellesnevner i nevner. Og vi skal se på et eksempel på nøyaktig dette. Vi skal regne ut 5 sjettedeler minus 2 tredeler, og her kan vi se at nevner ikke er lik. Og for at vi skal kunne regne ut dette, må vi få nevnerne til å bli like. Så her har vi da 5 sjettedeler, og her har vi da 2 tredeler. Og disse skal vi da trekke fra hverandre. Men det er vanskelig å si nøyaktig med bare disse figurene hvor mye 2 tredeler tilsvarer på 5 sjettedeler. Så derfor er det viktig å da få fellesnevneren på plass. Løsningen på dette er at vi må finne fellesnevneren, og i denne tilfellet så kan vi se at fellesnevneren den er 6. Grunnen til det er at 3 finner vi da videre i 3-gangen, så finner vi 6. Så da kan vi gange opp 3, eller utvide brøken 2 tredjedeler, slik at vi får 6 som fellesnevner. Så vi da starter med regnestykket som vi opprinnelig har, og videre må vi da utvide den ene brøken slik at vi får riktig fellesnevner. Vi gjør dette ved å multiplisere 3 med 2, og da må vi huske å også gjøre det samme i telleren til den aktuelle brøken. I dette tilfellet får vi da 2 ganger 2 i teller på denne brøken. Dette gjør at vi får brøkene 5 sjettedeler minus 4 sjettedeler, og da kan vi da se at her har vi lik nevner, og da beholder vi denne til svaret, og så tar vi telleren her minus telleren her, og 5 minus 4, det er 1. Så svaret på denne oppgaven, det er da 1 sjettedel. Så kort og godt, her har vi da 5 sjettedeler markert. Her har vi da 4 sjettedeler markert. De minus hverandre gir da at vi har 1 sjettedel igjen. Her nå er det noen oppgaver til deg, slik at du kan øve deg på å subtrahere brøker med ulike nevnere. Lykke til i videre arbeid med regning og brøk.